Ja, jeg har sendt to låter til i Finnmark. De har sending 8. mai. Igjen så er den samme klassiske. Heavy metal, det skal jo ikke få lov å være med. Nå har de noe hjemmekomponert heavy metal. De vil ikke vise mangfoldet i musikken. De krever at jeg skal praktisk talt spille alle instrumentene samtidig foran kamera. For at jeg har backing track og, av tidligere rekordet spor som jeg selv står bak. Jeg står bak alle instrument. Men jeg har tatt opp når jeg gjør de klipp, når jeg sang live, klippet inn. Jeg har tatt opp når jeg spiller gitar live. De var jo veldig opptatt av det her med at jeg skulle vises i hele figur da. Så jeg måtte ta et lite klipp på slutten hvor jeg mimer, rett og slett. Igjen, så er ikke det godt nok for dem. Jeg har tatt vekk grafikk i bildet. Du har fra forrige sendingen av deres, så hadde han Big Kjell en hel bag med grafikk. Hvor det stod Big Kjell bakom han. Musikkvideoer var ikke godtatt. Forrige gang de hadde sending, så var det to stykker i hvert sitt bilde som hadde en musikkvideo som var med. Men igjen. Alt skal, det er dritvanskelig å få en heavy metal-plata ut på radio, ut i offentlighet. Til og med Richie Blackmore har sagt det at hvorfor spilles for eksempel ikke Rainbow på radio? Noen skal ha fordommer mot en musikkstil som er en av verdens mest populære musikkstiler, og det er heavy metal. Og hvis jeg skal sette og spille heavy metal på en gitar, så vil det høres noe som her ut. Det er for at ja, jeg har en rigg hjemme, og den er laget for enda hardere metalmusikk, som jeg har vært moderat med å ikke sende en black metal, for eksempel. Som den her forsterken står rigget opp til. Nå spiller jeg et instrument som ikke passer på denne ampen. Jeg spiller på en annen amp, men lokalet er stengt på grunn av korona.